Hallo, dette er Erik Pølsen. Jeg tenkte jeg måtte legge ut en liten kjapp sak her, fordi det er en jente fra Oslo som heter Sigrid Skjetne. Og hun har blitt borte, altså hun forsvant nå på lørdag som var. Det må vel bli tredje, natt til fjerde, natt til søndag. Forsvunnet. De har ingen spor til henne, bortsett fra foreløpig en sko og noen sokker samt mobilen hennes i en barnehage. Jeg tenker ikke å lytte den videoen, fordi bare for å spre budskapet om at hvis noen ser henne, så er dere nødt til å ringe politiet og si fra om dette med en gang. Hva er det som å si? Altså, det er ikke godt å si hva som har skjedd. Men som sagt, Oslo politiet ønsker at dere gir tips hvis dere vet noe. Og da er det et nummer dere skal ringe. 22669966. Ring dit hvis dere har noen tips. Uansett hva det er, ring. Altså, de har fått noen 300 tips foreløpig, men de kan ta noen flere tusen til, så vær snill og ring, så vi får henne tilbake. Jeg kjenner henne ikke personlig, men jeg har henne som venn på Facebook. Jeg aner ikke, sånn sett aner jeg ikke hvem det er, men jeg bryr meg, og det er fordi jeg halvveis vet hvordan følelsen er hvis du mister noen som er så nær som deg, og når jeg mister barnet ditt, og hun forsvinner sporløst. Det er ikke godt å si. Men vær snill og ring hvis dere vet noe. Selv takk til å være ikke.